folkens, velkommen til en helt rå video. I dag så skal jeg rett og slett tilfredsstille nordmenns og generelt sett de fotballengasjerte her til lands behov for å finne ut ratings på, ja, våre norske spillere, og ikke minst også våre elitseriespillere. Jeg har nemlig vært så heldig å bli sendt ned til Berlin av EA Sports, grunnet at jeg en av deres gamechangere. Tusen takk for det, og med andre ord så kan jeg også vise dere alle ratings som er faktisk bekreftet. Og de her er svært eksklusive, det er ingen som har lagt ut alle nordmenns ratings så langt, så ja. Bear with me, det blir moro. Det er også dagens andre opplastning. Vi har tidligere lastet opp en pakkeåpning. Jeg vil alltid at det skal være den første på sånne capture events. Utover det så skal jeg laste opp masse innhold fremover. Kan forvente en double upload fra tid til annen, så jeg vet ikke helt hva timeplanen min blir. Men i dag har det åpenbart kommet to videoer, så skal ikke se bort fra at det kan skje senere også. Jeg kommer også til å kjøre en livestream på pakker som jeg allerede har tatt opp der nede. Kan diskutere litt FIFA og sånt senere også. Det kommer vi til å gjøre på fredag, så stay tuned da. Kommer til å informere mer på Instagram, så følg meg der hvis du ønsker å være på starten av streamen også. Så her, folkens, her har vi noen av de mest anticipate og interessante kortene fra Norge i år. Vi kjører en 4-4-2-formasjon. Egentlig ikke noe spesifikk grunn til det, men tenkte jeg det var like greit sånn at vi får litt sånn variasjon i form av spiss og kant og alt sammen egentlig. Da kan vi starte gjennomgangen. Vi starter med Jarstein i golden. Fått en downgrade til 82. Tenker ikke så mye over det. Det er liksom helt greit. Høyest rangert til nordmannen. Vi har Svensson som nå har gått opp til non-rare gold. En Ayer som er 72 rangert. En Nordtveit som er 76. En El Abdelawi som er 74. Fått en downgrade der også. Ødegård har nå 5 stjerner skill moves, noe som er helt sykt. Han har 74 rangert. Stefan Johansen opp til gull, og det synes jeg er veldig greit, noe som han er i PL. Sander Berge med et veldig interessant, sjelden gullkort. Eller nå sier jeg downgradet fra 5 stjerner skill moves til 4. Og så har vi Kamara og King på topp med gullkort begge to, der King er sjelden, og Kamara er usjelden. Det er bare å stoppe underveis på kortet. Jeg kommer ikke til å gå så i dybden på alle sammen. Om jeg er enig i de aller fleste ratings her, ja. Om jeg er litt bitter over at El Nossi har mistet 5 stjerner, ja. Om jeg er veldig fornøyd over at Ødegård har fått 5 stjerner, ja. Og ja, generelt sett så er det egentlig bare å kjøre litt debatt i kommentarfeltet hva du synes om ratingsa, om du synes det er strenge avgjørelser, om du synes det er for milde avgjørelser. Ja, bare kjør diskusjon i kommentarfeltet, så skal jeg prøve å delta så best som overhovedet mulig. Her har vi også benken. Vi har Skjellbred, som er non-rare gullkort. Det er også Mitsjø og Selnes. Du ser det ikke i og med at de var konseptkort. Jeg hadde ikke alle nordmenn i klubben min, rett og slett. Deretter har vi kun sølvkort med Bjørn Mars Jonsen. Vi har Iver Fossum i 73. Vi har Tore Reginiusen i 65. Og så har vi en linne som bevarer pacen sin fremdeles i Galatasaray på 87. Det er mye bra ratings her, egentlig, synes jeg. Og jeg synes de har gjort en ganske god jobb med Norge. Like spesielt godt at Sander Berge har fått 75 rangert kort. Det synes jeg er veldig kult at han har fått et gullkort, og det synes jeg han fortjener også. Så ja, jeg vil si at det er et bedre futtår for Norge nå i år enn i fjor. Etter min mening i hvert fall. Du så et knippe utvalg av... Du så et lite utvalg av elitseriespillere på slutten av den reserverekka der. Nå kommer vi til å vise klubb for klubb. Vi kommer til å starte i alfabetisk rekkefølge og ja, avslutte med, jeg tror det er Vålerenga blir det vel. Så her nede her nå, da starter vi med Bodø/Glimt, og her er det ish 5 sølvspillere eller noe. Vet ikke om dere fra Bodø er fornøyd med det eller ikke, men bare gi meg en heads up. Vi har Thomas Drage. Han er tilbake på FIFA nå, tror ikke han var der i fjor. Hadde i hvert fall et veldig OP-kort på sånn FIFA 12 eller noe, når han spiller for Tromsø. Veldig interessant. Grinheim har da beveget på seg til Haugesund fra Vålerenga. Vi har en Nilsen der også, som tidligere var i Odd. Og ja, i stedet for at jeg skal gå skikkelig i dybden på de spillerne som er under her nå, så kan du heller stoppe på det tidspunktet du føler er greit å se det nærmere på, for å se stats og sånt. Her er det en Sjala også, knytter ting mot gamle Oddri, jeg vet det. Tilbake igjen fra en liten utlandstur. Og ja, som nevnt, bare stopp på de stedene dere ønsker å stoppe på. Jeg kommer til å snakke litt om andre norske ratings i mellomtiden, og det er egentlig bare fordi de er mer aktuelle for hele Norge, og ikke kun liksom det stedet som disse klubbene er fra da. Sånn som dere ser på Kristiansund her, de har veldig mange kort faktisk, imponerende mengde. Og ja, som nevnt, bare stopp. Vi kan starte å snakke litt om El Nossi og den 5-stjerners removal, noe som jeg synes er helt absurd, helt godt av banen. Jeg er rimelig sikker på at han har hatt 5-stjerners 2 år på rad nå, og så bare, så gidder jeg ikke mer. Han er fremdeles en skillful, liten djevel i det vi er inne på Lillestrøm her nå, og går over til Molde. Han dribler, han gjør fete ting, og jeg synes det er rart at EA
gjentatte ganger skal bare fjerne skill modes på folk. Noen andre ting jeg kan diskutere med dere rundt det da, jo at for eksempel Santi Cazorla har fått 5 stjerners, Shaqiri har fått 5 stjerners, og dette spillere som jeg føler gjør mindre krevende skills enn det Lunos gjorde. Så jeg litt bitter over det. Her har vi blant annet Odd da, og det fine ratings på de. Det en god del selvspillere. Nesten, ja, det en hel side med det faktisk, og ja, jeg vil si at ratings på Odd helt ok, vil jeg si, helt ok. Så hvis det noen fra Skien som har lyst til å stoppe og se på de, så det bare å gjøre det. Men igjen da, at han får 4 stjerners latterlig, at Ødegård får 4 stjerners, nei 5 stjerners, egentlig ganske absurd det også. Jeg føler ikke at han fem stjerners, hvis dere skjønner hva jeg mener. Han veldig, veldig skillful i det form at han dribler mye og utfordrer seg selv på den fronten da. Men jeg personlig synes det var veldig overraskende. Om jeg liker det? Ja, jeg elsker det. Det dritfett, og jeg synes det egentlig et godt bevis på at du burde senke litt den der ja, terskeren for å gi folk fem stjerners da, på spillet. I form av at ja, Ibra sånn, har fått det tilbake igjen nå. Da synes jeg liksom, de som har 5 stjerners, de burde bevare det. Og så burde det heller komme nye fra år til år. 5 stjerners bare morsomt å leke seg med. Så det har jeg absolutt veldig stort ønske om å se videre. Men, det faktum nå, 4 stjerners eller noe å si, 5 stjerners, Ødegård, ja. Men igjen da, så vi jo downgradet på den beste, og det Rune Jarstein. Han har gått ned fra 83 til 82. Noe som jeg synes ja, hva synes jeg egentlig om det? Jeg så ikke så mange Hertha Berlin-kamper i fjor, men vet at han har gjort en veldig dugelig innsats der. Så det at han får en downgrade, kanskje fortjent, kanskje ikke, jeg vet ikke helt, men 82, jeg synes det greit uansett, ja. Videre så har vi jo Stefan Johansen på 75 nå. Blir veldig spennende å følge med han videre i Fulham. Hatt en ordentlig start på sesongen, og spilte jo veldig bra for landslaget i seneste landslagspause. Da skårte 2 mål og fikk sett informkort på siste FIFA 18 Team of the Week. Videre så har vi jo Sander Berge, 75, nevnte det som smått, at jeg synes det et veldig stilig kort. Han sjelden og dyptliggende og har egentlig veldig fine stats. Så hvis han får seg et par informs, så kan det fort bli et teistig kort. Og han jo linket til store klubber rundt om i Europa, så du skal ikke se bort ifra at han havner fort vekk i La Liga, der han har vært linket heaviest til da Sevilla, tror jeg den som har vært hyppigst linket til vår kjære Sander Svensen. Joshua King har blitt nå en CF, altså et spist anker, og hadde vel 70-80 rangering eller noe. Mye pace fremdeles, så jeg glad for at ikke ødela han helt der. Kamara 75 fremdeles, rimelig sikker på at han var det i fjor også. Vi har Nordtveit på 75 jeg rimelig sikker på, og ja, føler at de treffer på ratingsen sånn pluss minus. Det ikke mer sånn en opp eller ned som jeg kunne tenke meg på de aller fleste. Ødegård 74, tror at han fint kunne pushe deg for 75, mulig at han gjør det neste år, men ja, nå vi i hvert fall inne på siste her, og håper dere har sett gjennom alle ratingsene fra deres lag, og at dere for så vidt fornøyde. Det mye nye tilskudd, og ja, det moro å se på de nye spillerne i Elitserien, rett og slett. Her har vi også utlandsproffene våre. Vi går videre til Eredivisie. Her har vi Mitsjø, Svensson, Jonsen, Torsby, Ness og Samuelsen. Samuelsen er også en av de som jeg virkelig kunne tenke meg at kunne få 5 stjerners. Jeg føler at han mer 5 stjerners enn det Martin Ødegård er. Men det kanskje bare min case. Jeg bare prøver å gå gjennom hele rekka her og prøve å finne nye spillere i utlandet. Her har vi MLS, her har vi Kamara, Berge og Diomande og Kjellvik. Kjellvik fremdeles med hissig mengde pace, så han kan være en interessant prøve. Vi har ganske mange i den belgiske ligaen med da Berge, Rosted, Bjørdal, Juklerød, som jeg ikke visste hadde gått over dit, og Bjørdal. Så vi har et par utlandsproffer her og der altså. Ayer, åpenbart, viste han tidligere, 73 pace, det ydmyke greier. Her har vi utlandsproffer i Danmark, og jeg rimelig sikker på at vi får gått gjennom så å si alle norske spillere i løpet av denne videoen her. Så jeg håper dere liker det. Nå nærmer vi oss slutten, vi har østerrisk Bundesliga, der hadde vi 2 stykker. Nå har vi også Premier League, det Lunosi, King, Johansen og Sørloth. Han har fått en 71-rangering, ikke gærent, ikke gærent. Vi har Nordmann og Østigård også. I tillegg til det så har vi da andre divisjonen i England. Det Tetty, Nyland og Henriksen, som alle spiller fast for klubben sin, jeg rimelig sikker på. Nyland har kommet veldig inn i varmen hos Aston Villa. Tekniini tror jeg kan prestere i Nederlandsliga, tror det en mer riktig liga for han å spille i. Vi har Alassami som fremdeles spiller i Parma.
Og så har vi Fossum, Nilsen, Nordtveit, Kjellbred og Jarstein som da spiller i Bundesliga. Vi har videre Møller Dæhlie og Rierson i divisjonen under i Tyskland. Og så i divisjonen under der igjen så har vi Valsvik i tredje divisjonen i Tyskland, ja. Nå har vi Allsvenskan. Her har Oldrup Jensen blant annet gått fra Belgisk Liga til svensk. Håper at han kan få et good stay der. Vi har polsk liga i form av Rogne, og that's it really. Så da har vi gått gjennom alt. Håper dere likte videoen, og at dere gir på mer content fra FIFA 19 og alt jeg tok opp i Berlin. Det her var ikke en redigert video i den formen, men håper dere likte å se alle ratings og lignende hans. Liksom, give me your thoughts. Fortell hva dere synes om ratingene nede i kommentarfeltet. Og utover det, så jeg har vært Radulle, du har vært en legende, og så snakkes vi i en annen video en helt annen gang. Peace out!